det jeg opplevde når jeg hadde deltid, men også likadan når jeg var vikar bare, det er jo det at på de dagene du hadde fri, så satt du og ventet på telefonen. Og da var det sånn at du torde nesten ikke gå ut, for du var redd for å miste en vakt. Og det er ganske belastende, fordi at det stresset som til å sitte der og vente og vente og vente. Skal jeg starte med noe nå? Nei, de ringer nå, så det ble bare halvgjort, og så må jeg springe fra alt. Og det gjør noe med hodet ditt, faktisk. Fordi at du tenker veldig mye på, har jeg nok vakter nå? Vil jeg få god nok inntekt gjennom måneden? Et familieliv når du er deltidsansatt, det kan by på utfordringer, særlig hvis du lover barna dine en aktivitet, og så kan ikke mamma være med, bare en pappa, sant? Og det gjør jo dumme barna.